Hei og velkommen til Snertin av Ysteri. Dette Ysteri er litt over 100 år gammelt. Den ble laget i 1919, og i dag laget vi Ostad i 2020. Startet vi et nytt driftsselskap som produserer ost. Vi laget 6 forskjellige oster i dag, deriblant 2 blommegost som vi har fått pris for nå. Supergull og gull. Og de andre ostene er trøffelost, gaudaost, nøkkelost og hvit geitost og juleosten vår som vi har kommet med nå. På Snertin av Ysteri så har vi et eget utsalg av ostene våre, akkurat sånn som det var i gamle der. Og her på osteutsalget våre, her kan du få servert ostetallerken nå, så du får smake på alle ostene. Vi har da oppe på torsdag, fredag, lørdag og søndag 12-6. Så hvis du vil komme og smake på oster og kanskje ta med seg noen ost hjemme, så er det velkommen til å komme hit.